var en statssekretær nylig som sa at han hadde reist rundt på mange helsekonferanser, og hver gang han kom til de narkomane, så satt man og minnet hverandre om at de også er mennesker. Og det sier litt, det sier jo om moralismen mot denne gruppen, og det skyldes jo selvsagt kriminaliseringen. Og når vi kriminaliserer folk for å putte, det er noen her som mener at jeg skal kriminaliseres for at jeg sier noen ord, nei, vi har jo ytringsfrihet. Er det noen her som skal kriminalisere voksne myndige meg for at jeg putter noe inn i min munn? Nei, selvsagt ikke, det er bare totalt høl i huet. Den politikken, den er basert på rasisme og en helt menneskerettsstridig politikk som vi er nødt til å gå fra. Klart man skal møtes med respekt, men man møtes ikke med respekt når man ses på som en kriminell. Man er mistenksom, å, den kommer inn i butikken, en narkoman på T-banen, en oppe i vårt, på noen nabolag, vi ringer politiet, og pasient, ha, i helsevesenet så er livredning mål nummer en, og så er det opprettelse det man opplever som tapte verdighet nummer to. I helsevesenet i Norge, man bruker, når man skal undertrykke mennesker, så bruker man politiet, så bruker man helsevesenet, og så bruker man barnevernet for å ta barna fra dem og sånn. Det er klart helsevesenet brukes bare til å holde nede. Deres mål er ikke livredning og verdighet i livene til den gruppen pasienter. Deres mål er bare rusfrihet. Men vi må, nå strekker vi ut en hånd. Se på Magnus, se på Gary, de lager filmer. Vi kan gjøre alt. Vi er like ressursrike som alle andre, og vi har lyst til å leve sammen og være verdige borgere og ha gode liv og oppdra barn. Se hvordan Gary koser seg med barna sine. Jeg tar med sønnen min til plata, så kommer folk og river barnet mitt ut, for de tror ikke at de tror narkomane er farlig for barn. Tenk hvor forvirret vi er at vi har kriminalisert dem. Er det noe sted det er farlig å ha barn? Nei, men det er jo folk drikker alkohol. Spørsmålet, altså, hva er det viktigste å gjøre i forhold til rus og ruspolitikken, og det å se sånn i dimensjon, så er det jo ingen tvil.